Politiets advarsler mot legalisering hadde liten innflytelse på Unge Høyres landsmøte i helga. Der gikk debatten om hvor liberal de skulle være. Et forslag om full legalisering av all narkotika ble nedstemt med bare 2 stemmer. I stedet gikk Ungdomspartiet inn for å legalisere og strengt regulere lettere narkotiske stoffer. Daniel Skjevik Åsberg, første nestleder i Unge Høyre, velkommen. Tusen takk. God morgen. Hvorfor er det greit at folk ruser seg på cannabis? Jeg mener at denne debatten vi har nå, det er å innse at den ruspolitikken som vi har ført nå ikke har fungert. Jeg mener ikke at det er nødvendigvis greit at folk ruser seg på cannabis. Jeg er imot at folk skal bruke narkotika. Jeg er imot at vi skal ha en vekst i narkotikaforbruket. Men det er en anerkjennelse av at vi faktisk er nødt til å gjøre noe med dette markedet som ikke har fungert. Når du sier at, at det ikke har fungert, hva primært tenker du på da? Nei, jeg mener at i dag så har man et stort uregulert marked med bruk og omsetning av narkotika. Du kan kjøpe narkotika nesten hvor som helst, 7 dager i uken, 24 timer i døgnet. Og det danner grunnlaget for kriminalitet både hos brukere, bakmenn og organiserte. Og så skaper du enorme lidelser for dem som har et rusproblem. Og løsningen på det er jo ikke at at vi skal ha flere år med forbud og straff, men å få det her inn i regulerte former, sånn at vi kan kontrollere det. Og det hadde jeg håpet at flere ville være med på. Men hvordan hjelper det en sliten heroinmisbruker på gata at man kan kjøpe cannabis over disk? Nei, problemet her er jo at det er nettopp det som er utfordringen, da. At hvis man snakker om cannabis som et gateway drug, at cannabis er en døråpner til tyngre narkotiske stoffer, så er det jo nettopp det som er poenget, at man får dette inn i kontrollerte former. For det forskningen viser er jo at i det du møter et kriminelt nettverk, du møter kriminelle miljøer, du møter bakmennene, så får du tilbud om tyngre narkotiske stoffer som gjør at du er lettere disponert for å gå over til det. Mani Husseini, leder i AUF. Ditt ungdomsparti er foreløpig ikke bitt av legaliseringsbasillen. Hvorfor er du mot at cannabis skal selges i regulerte former? La meg først begynne med å si gratulerer til Unge Høyre med å ha gått inn for en rusreform 1 år etter at Stortinget vedtok det. Vi i AUF har vært for å avkriminalisere de tyngst rusmisbrukerne. Fordi for oss så handler det om at de skal leve verdige liv, bli behandlet som folk som er avhengige, som er syke og ikke som kriminelle. Alt for mange rusavhengige, de lider under stigmatisering, dårlig levekår og dårlig helse. Og da er det siste vi skal gjøre, det er at vi åpner opp for å legalisere cannabis og hasj, og bruke det som et påskudd for å hjelpe disse. Det disse menneskene her trenger, det er overdoseteam i alle kommuner som vi har foreslått. Det de trenger, det er en garanti om å få lov til å ha et sted å bo. Mange av de er hjemløse. De trenger bedre helsetilbud enn det de har i dag. Men du sier at tilbake til hovedspørsmålet, hvorfor du ikke vil legalisere hasj og cannabis. Hvordan vil det gå utover da, en som allerede er hardt rammet av rusmisbruk, at andre som ønsker å ta seg en joint en kveld kan få gjøre det lovlig? Nei, altså jeg mener at det er et svagt argument, det er et tynt argument, som politimesteren sier. Så hvis man skal dytte de rusavhengige foran seg i et påskudd om å legalisere, så mener det er tynt. Men jeg mener at for det første, hvis man skal legalisere kjøp og salg over disk av marihuana og hasj, så har man ingen entydige undersøkelser eller bevis på at dette vil få ned det kriminelle miljøet som gjør dette her. Tvert imot vil det oppstå parallelle kriminelle markeder som kan konkurrere på pris og på tilgjengelighet. For det andre, mange av disse unge menneskene som vi nå ser i Oslo, og som er en del av denne gjengkriminaliteten, mange av de er jo nede i 14-årsalderen. Mener Unge Høyre at 14-åringer skal få lov til å kjøpe hasj over disk? Det tviler neppe. Det tviler jeg seg på, men før du skal få svar på det, Skjevik Åsberg, så har jeg et spørsmål til deg, Mani Husseini. Altså, den der ideen om at det å starte med hasj, da går det over til tunge narkotiske stoffer, som Unge Høyre var inn på her. I dag, hvis man ønsker å kjøpe hasj, så må man gjøre det av en langer, som kanskje har sterkere narkotiske stoffer i den andre lomma som kan tilby det. Vil ikke da redusere den her gateway-effekten med at cannabis blir lovlig?
Altså, jeg skulle ønske det var sånn, men når man ser på de statene i USA som har legalisert kjøp og salg av blant annet marihuana, så ser man det enda flere som prøver. Og da mener jeg at det er en større pris for samfunnet å betale, at det er enda flere unge mennesker som kan bli utsatt for en langvarig avhengighet, og at det er en pris man betaler. Hvis man skal bekjempe kriminalitet, så er det mange andre ting man bør gjøre. For eksempel da, disse ungdommene på østkanten som vi ser nå. Din regjering kutta i tiltakspenger. Vi ønsker ikke å ha en stor debatt om det akkurat nå. Men det er også viktig å bekjempe det også. Jeg regner med at du allerede kan kvittere ut nå at dere ikke ønsker å selge cannabis til 14-åringer. Men hva med argumentet om at det her likevel kan føre til at flere går over til harde narkotiske stoffer? Men som jeg sa, det er ingenting i forskningen som tyder på at det skjer. Det forskerne sier er jo at med en gang du møter en langer, med en gang du møter en person som er knyttet til et kriminelt nettverk, så får du tilbud om å kjøpe tyngre narkotiske stoffer som heroin, kokain, amfetamin, og det er jo det vi ikke ønsker. Det er derfor det er så viktig å få dette inn i kontrollerte former, sånn at vi kan kontrollere hvem som kjøper, hvem som selger, og når man kan kjøpe og selge det. Og så er det jo, så vil jeg tilbake igjen til det spørsmålet, fordi man snakker her om at det er avhengighetsproblemet som er det store problemet. Ja, jeg mener at avhengighetsproblemet er et problem, men det finnes også veldig mange andre problemer på narkotikakriminalitet som vi ikke klarer å løse bare med avkriminalisering. Og det er at de organiserte kriminelle nettverkene, de bruker cannabis som en inntektsgrunnlag for å drive sin kriminelle virksomhet. Så det er jo en av de virksomheter som vi vil til livs. Vi må kunne spenne ben under den type virksomhet ved å ta den inntektskilden fra de som driver med kriminell organisert virksomhet. Svar på det, Usaini. Jeg er jo helt enig. Men vi ser jo fra andre land, som blant annet Nederland, som har blitt brukt av disse, de som mener at man skal legalisere kjøp og salg av hasj og cannabis. Når man ser på det, så finnes det illegale markeder ved siden av det, på en måte det lovlige markedet. Der er det gjengkriminalitet, der er det drap på hverandre, der er det ungdomskriminalitet. Sånn at det er et litt for dårlig argument hvis man skal bekjempe disse gjengene. Det som fungerer, det er mer politi, det er mer midler til å etterforske disse gjengene. Det er det jeg var inne på i stad, tiltakspenger som dere kutta i for de som er mellom 16 og 18 år, som hvor det er over 40% av ungdom i de rammede bydelene som gikk på. De går nå rundt og har ingenting å finne på i stedet for å være på tiltak eller i jobb. Da hadde du strupa muligheten for rekruttering til disse gjengene. Det hadde funket. Ja, det er veldig fint at du trekker frem at regjeringen har satset både på mer politi, vi har ansatt over 2000 flere politifolk, og vi har satset enormt på en rusreform som vi nå skal innføre. Ja, derfor vi har disse gjengene. Men, Mani, Daniel Skjevik-Åsberg, politimesteren, sier jo at ved å gå inn for liberalisering, så gjør man også at ungdom tror at det er lovlig allerede i dag. Følger du noe medansvar der? Nei, jeg tror kanskje ikke at Youngbloods og de som er 16 år og 18 år driver og følger så veldig mye med på Politisk kvarter, så jeg vet ikke om jeg skal gjøre det, men vi har et ansvar for hva vi sier og hva vi gjør, men det er jo faktisk sånn at jeg tror de i mye større grad lytter til vennene sine, nettverket sitt, skolevenner, hva som skjer på sosiale medier og på serier. Det var det vi rakk. Takk for at dere kom, Mani Husseini i AUF og Daniel Skjevik-Åsberg i Unge Høyre. Jeg heter Siv Sandvik.